hadde håpet litt at det hadde gått litt bedre for tidkjøringen enn det det har gjort. Men nå prøver jeg bare å jobbe mer for år. Så jeg har jo et mål, kanskje topp 10 da. Jeg begynte med motorsport når jeg var 11 år. Det var pappa som dro meg med inn i det. Så har det jo bare startet der. Vi har prøvd å jobbe oss oppover oppover. Så jeg startet i kadetti. Mini, og nå er det jo da junior. 125. Så det er jo ekstremt gøy. Her bor jeg, og nå skal jeg ned i teltet. Det er jo en del av min favorittting. Jeg elsker å reise rundt. Det er jo jeg og pappa som får mest reise rundt. Vi to reiser rundt, pakker oss ut og kjører, og det er jo helt fantastisk å være sammen på kveldene med venner og spille fotball med alle. Det er jo bare sånn, det er en del av det, og det er jo helt fantastisk, egentlig. Vi er jo ett team da, Paralympic Norway. Da er vi liksom alle sammen, ja. Nå står vi her med alle forskjellige klasser og alle forskjellige karter fra folk rundt fra Norge. Så da møtes vi for å stå her. Så da er det, dette her er min kart. Så kan du se at pappa driver og fikser litt på den. Nei, nå holder vi på å stille chassis tilbake igjen til tørst. Nå hadde vi blaut på morgenen, så da måtte vi forandre litt på forstillinger og bakstillinger. Det går fort en times tid, halvannen å gjøre det. Det gjør det. Så må vi vaske karten litt. Og, ja. Så det er mye jobb. Det gjør det. Det går, tida går fort. Ja, det er jo moro. Det er det. Det er det. Det er jo det. Det er jo... jeg får dyrt bra. Vi dyrker Robin sammen med Frida. Det er hekteste tida da, så... Men ja, det er moro. Ja, men det er sånn når jeg skal inn i svingene, ja. Den er ekstremt tung, og så går det liksom ikke. Det er en hundestyrer. Ja, den vil ikke styre inn der jeg vil at den skal ha den. Tung og understyrer. Det er ikke en god kombo. Nei, jeg følte ikke det gikk så veldig bra, for karten er veldig sånn, den understyrer er ekstremt. Så når jeg svinger, så svinger den ikke med meg i det hele tatt. Så jeg følte egentlig det gikk ekstremt dårlig. Men det var karten, for den egen innsats? Nei, jeg er både og. Jeg vet at jeg har mer å gå på, men jeg får jo ikke det ut med karten, for den har ikke mer å gå på, så da kan du ikke pushe den mer og mer og mer. Så vi skal satse på å fikse det nå. Nå gjenstår det prefinale, og så i morgen er det finale. Lykke til! Tusen takk!